vegne av Trøndelags Europakontor, våre medlemmer og samarbeidspartnere ønsker vi hjertelig velkommen til Europadagene i Trøndelag 2020. Vi er veldig glad for at du har funnet veien til ett eller flere av våre webinarer. Det vil gi deg et fortrinn. Fordi at det som skjer i Europa og EU nå, det vil ha stor betydning for våre samfunns- og næringsutvikling. Dersom det er sånn at du ikke får med deg alle arrangementer som du skulle kunne tenkt deg og vært med på under denne uka, så fortvil ikke. Det er mulig å se det i etterkant digitalt på europadagene.no. Da ønsker jeg deg et godt webinar, en god konferanse. Velkommen til Lynkurs med professor Lise Rye. Lynkurset om EU og EØS er oppvarmingen til Europadagene i Trøndelag 2020, en uke fylt med spennende og nyttige arrangementer om hvordan Trøndelag kan utvikle vårt samfunns- og næringsliv i samspill med Europa. Oppvarmingen skal gi deg som deltar et grunnlag for å forstå hvorfor det som skjer i Europa har stor betydning for vår offentlige sektor, næringsliv og forskningsmiljø. Lise Rye er professor i europeisk samtidshistorie ved NTNU, og har siden 2005 undervist på NTNUs program i Europastudier. Hun forsker på forholdet mellom Norge og EU og EUs utvikling. Hun var medlem av det regjeringsoppnevnte utvalget som i 2012 levert Europautredninga. Så hvem er vel bedre til å gi oss en innføring i hva EU betyr for Norge, og til å gi oss innsikt i grenseoverskridende problemer og forsøkene på å løse dem enn det Lise Rye er. Vær så god, scenen er din. Tusen takk, Heidi. Tusen takk for introduksjonen. Og god morgen, alle sammen, og velkommen til denne introduksjonen til Norges samarbeid med EU. Som Heidi sa, så heter jeg Lise Rye. Jeg jobber som historiker ved NTNU, og jeg er veldig glad for å få lov til å bidra til Europadagene i Trøndelag, som starter i dag. For vi snakker veldig lite om EU i Norge. Alt for lite, med tanke på hvor mye vi faktisk samarbeider med EU. Norsk Europadebatt, den koker også ofte ned til, eller den koker over, som en debatt for eller mot. For eller mot EU-medlemskap. For eller mot EØS-avtalen. For eller mot jernbanepakke 4. Men i dag så er det lite som tyder på at den norske tilknytningen vil endre seg med det første. Motstanden mot EU-medlemskap er høy. Oppslutningen om EØS-avtalen er også høy. Så da kan vi like gjerne bruke litt tid på å sette oss inn i den og det øvrige samarbeidet som vi har med EU. Jeg har satt et spørsmål som tittel på denne introduksjonen. Hva skal vi med EU? Og det korte svaret er ganske mye. Så jeg skal bruke den tida vi har her på morgenskvisten til å utdype det med en gjennomgang av Norges brede forhold til EU. Og siden vi er i Trøndelag, starter vi på Namdalseid. Noen få år etter at EØS-avtalen hadde trådt i kraft, men 25 år før trygdeskandalen, skjedde en trafikkulykke på Namdalseid. Det var en alvorlig ulykke. En ung gutt mistet livet den novembernatta, og en ung jente ble hardt skadet. Jenta søkte erstatning, men forsikringsselskapet ville ikke betale, for det var fyllekjøring det her. Sjåføren hadde vært beruset, og det måtte jenta vite. Denne saken den gikk helt til Høyesterett, som dømte til fordel for forsikringsselskapet, som hadde handlet i pakt med norsk lov. Problemet var bare at norsk lov var i strid med EØS-avtalen. Så jenta hun anla ny sak
og denne gangen mot staten. Og også denne gangen gikk saken til Høyesterett, som ga jenta medhold. Staten ble dømt for at den ikke hadde gjennomført EØS-avtalen korrekt i norsk rett. Finnanger-saken, som denne saken heter, den er et uttrykk for at EU er et rettighetsfellesskap, og for at noen av disse rettighetene også kommer til oss via EØS-avtalen. Og nå, når vi har trygdeskandalen friskt i minne, så får den meg alltid til å lure på hvor all den kunnskapen som ble brukt den gangen ble av. Vi snakker for lite om EU i Norge. EØS, det er en forkortelse for det europeiske økonomiske samarbeidsområdet. Og det er det området dere ser på kartet på lysarket. Det europeiske økonomiske samarbeidsområdet, det inkluderer alle EU-landene. De tre EFTA-landene, Norge, Island og Liechtenstein, og i alle fall enn så lenge, Storbritannia. EØS-avtalen den regulerer dette samarbeidet, og det har den gjort siden den begynte å virke den 1. januar i 1994. Så i praksis så gjør den tre land som ikke er medlemmer av EU til en del av EUs indre marked. EUs indre marked, det er resultatet av ambisjonen om å gi aktører i EU de samme fordelene som aktører i andre store marked, som for eksempel USA. For å nå det målet, så la EU-landene en plan for å fjerne alle hinder for at varer, tjenester, personer og kapital skulle kunne bevege seg sømløst over landegrensene. Og da snakker jeg ikke bare om hindringer i form av toll eller kvoter, men om alle hindringer som på en eller annen måte kunne virke handelsvridende eller diskriminerende. Så EØS-avtalen den gjør oss til en del av dette området. Det innebærer at vi kan drive næringsvirksomhet i dette området på samme vilkår som EU-land. Og det innebærer at vi kan studere, vi kan jobbe og vi kan bosette oss i de andre EØS-landene. Det kunne vi før også, men EØS-avtalen gjør det enklere. EØS-avtalen er på den ene siden veldig mye mer omfattende enn den handelsavtalen som Norge hadde med EU frem til 1994. På den andre siden så er den veldig mye mindre omfattende enn et EU-medlemskap. Og hvis vi skal prøve å få tak på hva det er som særpreger den, så er det greit å holde oss fast i to prinsipper. EØS-avtalen den er for det første dynamisk. Den ble inngått for å gjøre oss til en del av det indre marked. Men det indre marked det er i evig utvikling det. Så vi hekta oss på en måte på et tog i fart. Så EØS-avtalen den oppdateres derfor i takt med utviklingen av det indre marked. Fordelen med det er at det gir forutsigbarhet. Den gir norske aktører, næringsliv, borgere, visshet om at vi kan utføre næringsaktivitet i, og vi kan bevege oss rundt i dette området på lik linje med svenske og spanjoler. Ulempen med EØS-avtalen, ulempene ligger på et annet plan, og det kommer jeg tilbake til. Det andre grunnleggende prinsippet er at det indre marked skal være ensartet. Konkurranse skal skje på like vilkår, og alle skal ha de samme rettighetene. Og her er det fristende å ta en avstikker til trygdeskandalen, som vi snakket mye om før korona og det amerikanske presidentvalget. For trygdeskandalen var jo en EØS-skandale. Den skjedde fordi vi ikke tok inn over oss hva de fire frihetene innebærer.
Fordi det indre marked skal være ensartet, så inneholder EØS-avtalen EU sine regler for konkurranse, for statsstøtte og for offentlige anskaffelser. Du kan ikke diskriminere på grunnlag av nasjonalitet. Prinsippet om ensartethet, det innebærer også at landene som deltar i EØS, de må tolke regelverket mest mulig likt. I EU så er det kommisjonen og EU-domstolen som overser det arbeidet, som hjelper nasjonale domstoler å tolke avtalen, og som løser tvister. I vårt tilfelle er det ESA, det europeiske, EFTAs overvåkingsorgan, og EFTA-domstolen. At vi har det her systemet med ett sett med institusjoner for EFTA-landene og ett for EU-landene, det henger sammen med at begge parter i EØS-forhandlingene, altså EFTA og EU, de var like opptatt av å bevare egen suverenitet. For EU var det helt uaktuelt å la land som ikke ønsket å ta del i EUs politiske prosjekt få lov til å være med og bestemme EUs politikk og hvordan EUs traktater skal tolkes. EFTA-landene var også opptatt av å hegne om sin suverenitet. Norge var det, og Sveits var det, i enda større grad enn oss i Norge. Sveits sa til slutt nei til EØS-avtalen etter at et flertall av befolkningen stemte mot avtalen i en folkeavstemning i 1992. I Norge holdt vi aldri noen folkeavstemning, men EØS-avtalen ble godkjent av Stortinget med 3/4 flertall i oktober i 1992. Den gamle avtalen, den vi hadde før EØS, den ga oss frihandel med varer. Og det vil vi også ha om Norge en dag skulle vrake EØS-avtalen. Men EØS-avtalen hadde fra starten av et mye større omfang enn den gamle avtalen. Fordi den ikke bare regulerte handel, men fordi den også regulerte handel med tjenester, kapital, og fordi den også ga rettigheter og forpliktelser til enkeltmennesker. Den gamle avtalen, den regulerte handel med industrivarer. I dag så inneholder EØS-avtalen veldig mye mer enn det den gjorde i 1994. Mattrygghet, transport, forbrukerrettigheter, forskning, miljø og klima er noen av områdene som i dag berøres av EØS-avtalen. Og så er den samtidig veldig mye mindre omfattende enn et EU-medlemskap. For Norge så har det for eksempel vært viktig å ikke ta del i EUs felles landbrukspolitikk og EUs felles fiskeripolitikk. Vi samarbeider med EU på disse områdene, og vår politikk på disse områdene blir påvirket av det EU gjør. Men vi er ikke forpliktet til å følge EUs politikk på samme måte som vi er på de områdene som omfattes av EØS-avtalen. Vi står også utenfor andre viktige deler av EU-samarbeidet. Sånn som den felles utenriks- og sikkerhetspolitikken, sånn som den økonomiske og monetære union, sånn som tollunion og EUs felles handelspolitikk. Den viktigste forskjellen, den består nok allikevel i at vi har valgt å stå utenfor EUs politiske prosjekt. Vi er ikke en del av unionen, og derfor har vi heller ikke sete ved de bordene hvor EU sine beslutninger tas. Så vi har med andre ord valgt en form for avansert økonomisk integrasjon som gir oss adgang til et marked for det meste, og hvor vi har en mulighet til å medvirke til politikkutforming, men hvor vi ikke har medbestemmelse. Og dette er jo en ordning som vi har valgt å holde oss med. Men det er en ordning som er udemokratisk i måten den virker på.
Den bryter med sentrale demokratiske prinsipp om deltagelse og ansvarliggjøring. Og den virker på en måte som demper politisk debatt og annen debatt her i Norge. Når vi snakker om EU i Norge, så snakker vi stort sett om EØS-avtalen. Da er det lett å glemme at Norges samarbeid med EU er veldig mye bredere enn som så. EØS-avtalen har over tid fått mer innhold, men her i Norge så har vi også valgt å knytte oss til, eller lene oss på, EU på en lang rekke andre områder. Og nå skal jeg gi dere noen eksempler. I oktober i fjor inngikk Norge en ny klimaavtale med EU. Det er det bildet på lysarket refererer til. Den avtalen går ut på at Norge skal samarbeide med EU om utslippskutt frem til 2030, med mål om minst 40% reduksjon. To måneder etter dette, i desember i fjor, lanserte EU sin nye og grønne vekststrategi, som vil påvirke norsk politikk på feltet ytterligere. Justis- og innenrikspolitikk, det er et annet område hvor vi har et omfattende samarbeid med EU, som vi kanskje ikke tenker så mye på i det daglige. Innenfor dette politikkområdet så har vi for eksempel avtaler med EU om etterforskningssamarbeid, om påtalesamarbeid, og i fjor høst så fikk vi også på plass en avtale om pågripelse og overlevering. Disse avtalene er helt nødvendige verktøy i arbeidet med å bekjempe nazia av det grenseløse markedet, som er grov, grenseoverskridende kriminalitet. Dette bildet er fra i vår, og det viser Norges ambassadør til EU, som er i ferd med å signere en avtale med EU om innkjøp av medisiner og smittevernutstyr. I disse dager så venter vi vel alle på en koronavaksine, men når den kommer, så vil den altså komme til oss via vårt samarbeid med EU. Og her er vi over på et annet felt. På fredag, nå i forrige uke, så vedtok regjeringen at den sluttet seg til EU sine sanksjoner mot president Lukasjenko og en rekke andre hviterussere. På bildet ser vi utenriksministeren i oktober da hun varslet om at det ville komme til å skje. Vi har ingen utenrikspolitiske avtaler med EU, men det er tradisjon for at Norge følger EUs sanksjonspolitikk. På det sikkerhetspolitiske området, der har vi derimot en lang rekke avtaler. Vi deltar for eksempel i EUs innsatsstyrke, og vi deltar i sivile og militære EU-ledede krisehåndteringsoperasjoner rundt omkring i verden. Nå har vi sett eksempler fra noen av de mange områdene hvor Norge samarbeider tett med EU. I alle tilfellene så handler det om grenseoverskridende utfordringer som land ikke er i stand til å løse eller håndtere effektivt på egen hånd. EU ble i sin tid skapt for å håndtere den type utfordringer. Av og til så hører jeg folk si at i Norge så klarer vi oss godt uten EU. Jeg er ikke enig i det. Det er selvfølgelig mange grunner til at Norge klarer seg godt, men samarbeidet med EU, det er, enten vi liker det eller ikke, en av de grunnene. Trygdeskandalen, den minner oss om at EU også er et rettighetsfellesskap, og at noen av de rettighetene også kommer til oss via EØS-avtalen.
I tilfelle trygdeskandalen handlet det om retten til fri bevegelse, som også er selve grunnlaget for det indre marked og dermed EØS. I mange tilfeller så er det nok sånn at de rettighetene som EU gir til sine innbyggere oppfattes som lite verdt, eller som en trussel mot lønn og opparbeidet rettigheter i Norge. Fordi vi har så høye standarder sammenlignet med nesten alle andre land. Men EU er også et verdifellesskap. Og det kan kanskje komme til å bety mer for oss enn det gjør i dag, i lys av hvordan vår verden ser ut. Kina og Russland har aldri vært noen demokratiske fyrtårn. Men denne høsten har vi også fått sett hvordan det ser ut når en amerikansk president utfordrer sentrale demokratiske verdier. Det samme skjer i EU i dag, i land som Polen og Ungarn. Vi ser Viktor Orbán på lysarket, hvor rettsstaten bygges ned og hvor innbyggerne mister grunnleggende verdier. Men EU arbeider samtidig for å bekjempe denne utviklingen, og for å verne om demokrati og rettsstat. Noen av dere så kanskje at når EU prøvde å få vedtatt sitt langtidsbudsjett her forleden, så ble de hindret i det av nettopp Polen og Ungarn, som motsatte seg at det skulle stilles betingelser til mottakerne av støtte fra EU om at de skulle forsvare rettsstaten og demokratiet. Denne utviklingen, den der kampen for å forsvare demokratiske verdier, det er et arbeid som vi, uavhengig av om vi ønsker oss inn i EU eller ut av EØS, bør skatte og støtte opp om. For hvis vi mister det, så blir veldig mye av det vi i dag søker oss mot EU for å oppnå lite verdt. Tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Lise. Dette var veldig godt utgangspunkt for hele Europadagene og den uka vi har framfor oss nå med webinarer som handler om samspillet Trøndelag kan og bør ha med Europa. Vi ønsker alle dere som har fulgt oss nå velkommen til å delta også på andre av våre arrangementer gjennom uka. Frem til da så sier vi bare vi sees, og hjertelig takk igjen for en veldig god oppvarming. Bare hyggelig. På vegne av Trøndelags Europakontor, våre medlemmer og samarbeidspartnere, takker vi for at du tok del på dette webinaret i regi av Europadagene 2020. Vi håper at dette har vært nyttig for deg. Vi ønsker å høre dine tilbakemeldinger, slik at vi stadig kan bli bedre. Du kan også se våre andre webinarer digitalt i etterkant på europadagene.no. Takk for i dag, og hold deg frisk!